Nå skal jeg vise dere hvordan vi lager juletaco med andedrist. Fantastisk slager til jul. Først skal vi sette i gang deien. Vi begynner med 6,5 dl vettemel. Teskjein salt. Vi setter den på medium hastighet. 2,5 dl vatten. Det sper vi opp i gradvis. Og til slutt så tilsetter vi 2 spiseskjeer smør. Og det er for å få den litt mer smidigere og blank. Da skal vi ta deien ut av bollen. Så konsistensen her er litt bløt. Vi skal ha litt mel oppå for å få samlet det sammen og få lagt det på benken. Godt med mel på benken. Da lager vi en pølse her. Så deler den i 2. Så deler jeg hvert emne av de i 2 igjen. Så deler jeg hver av de emne i 2 igjen der. Og så skal vi få rullet det her ut til noen små klumper. Og så skal vi la det hvile under plastikk med litt mel under i 15 minutter. Det beste med den er sprøtt skinn. Det som er viktig er å starte med kjøleskapskaldt bryst. Og så skal vi få ruta de opp. Og det gjør vi med en skarp kniv. Og så snitter vi vertikalt nedover. Her er det viktig å ikke treffe kjøttet, men å bare snitte seg gjennom fettet. Jeg bruker å krydre det med salt på toppen. Og så krydrer jeg med hjemmelaget takokrydder på undersida. Og det er litt for at ikke dette skal brenne seg fast på selve skinnsida når du steker det. Kald panne, brystene i, skinnsida ned. Og så setter vi induksjon på ca. 7-8. Vi steker andebrystene i panna i ca. 4-5 minutter på den ene siden før vi snur det. Det er viktig å få jevn stekoverflate, så klemmer du litt i ny og ned. Vi steker andebrystene på undersiden til han fått en liten fin stekeskorpe. Nå er det mye fett igjen i panna her. Det bruker vi til å øse litt over, så smakene kan virkelig få trekt inn før vi hiver det i ovn. Andebrystene i ovn, midt i, 160 grader, varm luft. Kjernetemperatur på 56 grader. Nå har deigen fått hvilt i 15 minutter. Vi skal ha litt mel på og få kjevla det ut. Vi starter med å folde litt ned, bruk fingertuppene. Når du har fått brukt fingertuppene og får jevna det fint ut, så kan du på tide å begynne å bruke kjevla. Og det har ingenting å si om ikke de blir helt runde og fine. Jo mer rustik de blir, jo mer hjemmelaget føles det. Så hiver den egentlig bare rett opp her. Press lett med håndflate over her, for å få all lufta ut nede, og så lar vi det steke inn ca. 3-4 minutter, før vi snur det. Hvis du ikke har en takke, så kan du gjerne bruke en helt tørr panne, og steke dem helt på samme måte. Da har andebrystene fått steke seg ferdig på 56 grader, nå skal de hvile opp til ca. 64 før servering. Da skal vi lage tilbehøret. Vi starter først med å lage en chili mayo. Har vi ca. 1 dl majones i en bolle. Sriracha saus. Vi har ca. 2 spiseskjeer oppi. Rør det i sammen. I stedet for å bruke salt her, så bruker vi en liten skvett soya. Så avslutter vi med en liten skvis med lime. Ca. 1 teskje. Rør det i sammen. Og så smaker vi litt på det. Smaker godt. For å lage litt digg crunch i tacoen, så bruker jeg rødkål. Det viktigste med dette er å få høvlet det tynt, eller skjært det tynt. Så har vi litt ildhvit vårløk, finsnitt av det. Vi skal smake opp til denne her nå, med litt olivenolje. Cirka en spiseskje. Så har vi salt etter smak. Da har vi oppi cirka en halv lime. Blander det godt sammen. Og så har vi i vårløk og koriander. Så vender vi det helt forsiktig inn at vi ikke knuser både korianderen eller vårløken. Alle begående.